Ja, velkommen til Bærekraftscenen inn i litt svalere miljø. Det varmt i Arendal i dag. Deilig å være litt i skygge. Så tendenser til solstikk da jeg var ute i sted. Men velkommen hit til Bærekraftscenen og arrangementet Hvordan motvirke vold og ekstremisme gjennom å skape trygge norske byer og kommuner. Det kanskje en lang titel, men det desto viktigere sak. I løpet av neste timen så skal vi belyse hvordan et tett samarbeid mellom myndigheter, sivilsamfunn og private aktører kan bidra til å skape et tryggere samfunn. Og aller først gi en god applaus til Ingrid Lorang, som administrerende direktør i Gjensidigestiftelsen. Tusen takk. Ja, god ettermiddag. I motsetning til Lars-Erik, så tenkte jeg at det hadde jo på en måte vært deilig å være ute en stund i dag også, når det endelig ble så nydelig vær. Men dette er et tema som vi brenner veldig for, og jeg veldig glad for at vi faktisk har fått dette arrangementet til, og at dere her. Gjensidigestiftelsen har som sin visjon å bidra til å skape gode liv i et trygt samfunn. Og vi største eier i Gjensidig forsikring, men i denne sammenheng så det vi skal snakke om handler om at vi også deler ut midler til formål som bidrar til nettopp gode liv i et trygt samfunn, primært gjennom frivillige organisasjoner. Det temaet som vi skal snakke om i dag, det skremmende relevant. Både jeg og flere av dere deltok også på et arrangement tidligere i dag som handlet om hvorvidt kommunale politikere eller politikere generelt trues til taushet eller faktisk velger å avstå fra å stille i demokratiet til valg nettopp på grunn av at de blir utsatt for ekstremisme og hat. Og det det mange som føler at de faktisk trekker seg, eller som kvier seg, eller som endrer sin adferd og måten de deltar i demokrati på nettopp på grunn av dette. Så det må vi ta med oss, og dette en felles utfordring, og det utrolig viktig at vi klarer å finne gode løsninger for det. Derfor så det også sånn at Gjensidigestiftelsen bidro til å i samarbeid, eller fikk en satsing som vi kaller Trygg by Norge, og det gjør vi sammen med Nordic Safe Cities, som startet som et initiativ også i Nordisk Råd. Så det skal dere få lære mer om etterpå i dag, men det nå handler om jo at det 12 norske byer og kommuner som deltar i Tryggby Norge-nettverket, som samarbeider om å finne gode løsninger for nettopp denne utfordringen. For det en ting vi også helt sikre på, så det at det komplekst, og at det ingen som klarer det alene. Og da må vi lære av hverandre, og her det snakk om å faktisk ha møteplasser, at vi kan være en katalysator og gi midler til at man kan få prøvd nye løsninger, diskutert de, velge de gode, lære av hverandre, og gjennom det faktisk bidra til gode liv i et trygt samfunn. Så i løpet av den neste timen så skal vi få høre mer både om hva satsingen hvilke aktiviteter som skjer. Vi skal få høre om bakteppet for det, litt mer enn det jeg sa også fra Katrine Tollefsen, som leder ekstremismekommisjonen. Og vi skal få gode refleksjoner og litt debatt kanskje, også Lars-Erik, til slutt. Så med det så vil jeg egentlig bare igjen si velkommen, og så skal vi også få høre nå et lite innlegg fra Jeppe Albers, som leder Nordic Safe Cities i Danmark, sånn at dere også får et lite bakteppe og hilsen derfra før vi går videre. Cities, og jeg med. Jeg her fra vores kontor i København til Arendalsugen, og det jeg glad for at præsentere vores samarbejde Tryg By Norge med Gjensidigestiftelsen. Vi har jobbet her i Nordic Safe Cities de sidste 8 år med at fremme demokratiet og modvirke ekstremisme på tværs af byer og lokalsamfund i hele Norden. Og det der brug for nu, der krig i Europa, der en masse polariserende konspirationsteorier, der antidemokratiske holdninger, som truer demokratiet. Vi ser samtidig en masse ny teknologi, der kommer frem, kunstig intelligens og andre ting, som udfordrer vores måde at tænke demokratisk tryghed på. På samme tidspunkt så demokratisk engagement blandt mange politikere og unge. Det dalende, der mange, der udsættes for hits og fysikane og mister deres lyst til at tage del i demokratiet. Og sidst men ikke mindst kan man jo se temaet omkring ekstremisme og demokrati spille ud i afbrændingerne af Koranen og hele den sikkerhedspolitiske krise hen over sommeren, der har eskaleret nu, hvor vi står i dag. Så temaet af de her udfordringer omkring ekstremisme og demokrati, de meget norske, men de også meget nordiske, og vi må finde løsninger sammen.
Den her modeltrykby Norge, det det første sted I nordiske land, vi har arbejdet med, at stiftelsen investerer direkte I demokrati og modvirker ekstremisme sammen med os. Så det vi enormt stolte af, og de løsninger, som mange af de her kommuner og politikere og lokale aktører har igangsat, ret banebrydende på sin vis, og hele Norden og andre også helt nye idéer, der først skal til at tage I gang. Men det var lidt herfra omkring initiativet, som vi håber at kunne fortsætte fremover, fordi det her tema omkring demokrati og ekstremisme forandrer sig evigt, og der brug for nye aktører og nye måder at vinde forholdelsen af på. Jeg håber, at I får en god debat nu her, og vil med resten af jeres demokrati. Det var Jeppe fra Danmark, og som Ingrid var inne på I sin innledning, så skal vi si litt om hvorfor Trygg By Norge-samarbeidet så viktig, etter vår mening. Og Ingrid nevnte jo Katrine Thorleifsson, som da leder ekstremismekommisjonen og en av Norges ledende forskere på dette området. Så vær så god, Katrine, scenen din, og vi kan gi en applaus. Takk for invitasjonen, og hyggelig at så mange fant turen inn I solskinnet. Jeg leder ekstremismekommisjonen som ble utnevnt av regjeringen juni I fjor. Og det et veldig mørkt bakteppe til hvorfor den ble utnevnt. Det har vært tre terrorangrep I Norge de siste 12 årene. 22. juli, 77 mennesker ble drept av en høyreekstrem terrorist som angrep AUF, Arbeiderbevegelsen, det norske demokratiet og myndighetene. Forrige uke var jeg I Al-Noor-moskeen, hvor vi mintes Johanne, som ble drept for 4 år siden 10. august, ble drept av sin bror I et høyreekstremt angrep, rasistisk motivert drap, før han gikk inn I Al-Noor-moskeen og ville drepe så mange muslimer som mulig. I fjor, bare et par uker etter at ekstremismekommisjonen ble utnevnt, så var det et angrep rettet mot den skeive bevegelsen på kvelden på Pride 25. juni. Dette de terrorangrepene som har vært. I tillegg så har også Norge vært det landet hvor flest norske borgere I henhold til antall innbyggere har reist som fremmedkrigere til borgerkrigen I Syria. Så med dette som bakteppe så har vi gått inn for å gi da anbefalinger til hvordan norske myndigheter kan få bedre forebygging og forhindre både voldelig ekstremisme og ekstremisme mer bredt definert. Det har jo vært en rekke utvalg før vi kom, blant annet 22. juli-kommisjonen, men de så kun på beredskap, og det var ikke en del av mandatet å se på årsakene eller tidlig forebygging eller hvordan det oppstod svikt I tjenestene. Og det en rekke handlingsplaner som også har sett på ulike former for hvordan man kan forebygge voldelig radikalisering og ekstremisme og rasisme, men disse har heller ikke blitt satt I sammenheng. Så for ett år siden så hadde vi åpningsseminar på Utøya, og vi da kommisjon på 17 medlemmer som bredt sammensatt. Vi representerer en helhetlig tilnærming til forebygging med ulike sektorer og tjenester, fra forskning, fra førstelinjetjenesten, politi, mental helse, tros- og livssynsdialog, og ikke minst også overlevende og berørte av terrorangrep. Og dette gjør at vi har denne tidlige, helhetlige kunnskapen innad I kommisjonen. Det siste året har vi brukt på å samle data. Vi har reist og hatt innspillsmøter I Tromsø, Trondheim, Bergen, Kristiansand, og besøkt mange av de byene som også Gjensidigestiftelsen jobber med. Og det foregår utrolig mye bra arbeid på bakken, men det også et behov for møteplasser. Det praktikere som ønsker å møte andre som jobber I dette feltet, og det mange som har opplevd seg ensomme. I dag så skal jeg se primært på utviklingstrekk I feltet. Hva det som kjennetegner trender og utviklingstrekk, både når det gjelder ekstrem islamisme, høyere ekstremisme, antimyndighetsekstremisme? Fordi vi skal jo se på ulike former for ekstremisme. Vi skal også se på hva som kjennetegner en radikaliseringsprosess, og ikke minst hvordan tjenester kan samarbeide bedre. Og uten å foregripe konklusjoner, fordi vi sitter nå I møter og lander tiltak og anbefalinger, så vil jeg si at det et stort rom for profesjonalisering og forbedring, selv I landet Norge som mange ser til for inspirasjon I dette feltet. Når det gjelder utviklingstrekk innen radikalisering og ekstremisme, Jeppe ramset jo opp en del I sin 2-minutters innledning. Det krig I Europa, og
noe som veldig sterkt, at det flere overlevende fra terrorangrep 22. juli og andre jeg snakket med, som sier at mer enn det neste terrorangrepet, så frykter de autoritære angrep på demokratiet. På påvirkningskampanjer, kampanjer som vil polarisere borgerne. Så det har vi også tatt med inn i vårt mandat. Hvordan kan vi også styrke motstandskraft i befolkningen mot ekstremisme spredd i de digitale byene? I tillegg til politisk vold, altså ekstremisme for å oppnå politiske mål, så ser vi også på holdninger og handlinger som egnet til å undergrave demokratiet. Og da det inne på ekstremisme, det et bredt felt. Det ene ser på ekstremisme definert som vold, og det andre ser på ekstremisme som avvisning av demokrati og menneskerettigheter. Og da vi inne på ulike former for rasisme, da vi inne på antisemitisme, muslimfientlighet, antisiganisme, samhets og så videre. Alle former for rasisme som definerer borgere som mindre verdt. Så vi jobber forebyggende med to spor. Og noe av dette jo kriminelt, det ulovlig, man har rasismeparagrafen, og noe ikke kriminelt, men like så belastende for om det folkevalgte, samfunnsdebattanter eller enkeltpersoner som trekker seg ut fra demokratiet på grunn av hets og trakassering og trusler. Hvordan kan vi bygge de strukturerna som gjør det levelig å være delaktig i demokratiet? Som sagt, det siste året så har datagrunnlaget vårt vært både forskningsrapporter, vi har en enkeltsaksgruppe som går gjennom straffesaksdokumenter og ser på terrordømt i Norge, og laget en fantastisk banebrytende kodebok. Jeg sier ordet banebrytende som veldig lite byråkratisk, men dette kommer til å bli veldig bra. De ser hvor det oppstår også svikt mellom tjenester i førstelinjetjenesten for å kunne forbedre det feltet. I tillegg så har vi intervjuet over 100 dialogmøter med aktører både på lokalt nivå, regionalt nivå og nasjonalt nivå, på aktører som jobber med dette feltet i sivilsamfunnet og også i førstelinjetjenesten. Og det har vært veldig verdifullt, og det det som utgjør vårt kunnskapsgrunnlag når vi snart nå i februar neste år avleverer NOU-en. Når det gjelder utviklingstrekk, jeg selv forsker og har forsket på høyreekstreme aktører i nesten 20 år, og spesielt de siste årene har jeg forsket på digitalisering og ekstremisme, og hvordan såkalte enskilde aktører benytter seg av teknologi, både i rekruttering, i propaganda og i gjennomførelsen av volden. Og trenden vi ser, som også sikkerhetsmyndighetene identifiserer, at i alle disse byene som ble nevnt, fra småbyer til store byer, så kan man sitte i et globalt fellesskap, og du kan oversette din egen indre smerte til en heroisk ridderidentitet, for eksempel i en global hvit maktbevegelse på nettet. Her vet vi at 22. juli-terroristen et stort idol, ikon, en influencer. Og jeg har forsket på det digitale livet, også intervjuet unge menn som har blitt radikalisert her. Og det utrolig viktig å skjønne disse digitale subkulturene, og ikke minst rollen til ulike plattformer. Jeg har bare listet noen av de som disse terroristene har brukt, at man har brukt for eksempel et digitalt hjem som 8chan, som totalt uregulert, til å danne et brorskap, og så har man konsumert videoer på YouTube og kommet ned i kaninhullet der. Man har brukt livestrømmingsteknologi fra Facebook for å direkte strømme angrepet, og man har brukt Twitch og Discord for å også få seg venner og også møtt noen av dem i det fysiske liv. Så dette jo framtiden. Vi har våre barn som vokser opp, og også vi, helt skjermavhengige, altså det påvirker så mye av vår dagligdagse liv, så det ikke rart at også kriminalitet og radikalisering skjer på disse plattformene. Når det gjelder ekstrem islamisme, så snakket jeg med kommisjonsmedlem Petter Nesser i sted for å få de siste trendene der, og de jobber med et datasett nå i samarbeid med Cerex, og der ser de at det en del teknikker herfra som blir inspirert når det gjelder ekstrem islamister, for eksempel spillifisering av propaganda av tilhørighet. Det også emneknagger som blir brukt på jihadistvideoer, for eksempel katt, for å komme høyere opp og unngå deplattforming, så man blir inspirert av måter å manipulere algoritmer og så videre.
Det har også vært avverget av angrep nylig, både i Belgia, Østerrike og Sverige. Så hans beskjed til meg, som jeg skulle videreformidle her, det at selv om det nå fokus primært naturlig nok på den russiske fullskala invasjonen av Ukraina, så blir det begått her fremdeles, og det mye aktivitet i miljøene. Så man må ha fokus dessverre på dette over tid. Hvordan står det til med ekstremisme i bred forstand i Norge? Kommisjonen har så langt konkludert at hovedbildet, heldigvis, at menneskerettigheter og demokrati står sterkt i Norge. Samtidig så eksisterer det historiske forankrede fordommer og gruppefintlige holdninger i befolkningen som står i motsetning til dette. Og minoriteter utsettes for hatkriminalitet, rasisme og diskriminering. Og her det jo mye statistikk på det, både når det gjelder rasisme mot norske muslimer, jøder, samehets, ikke minst. Og det har ikke også menneskelige konsekvenser. Så vi opptatt i kommisjonen å belyse de menneskelige omkostningene og konsekvensene av rasisme, og skape strukturer som gjør at man ikke står alene i det. Rett og slett godt også holdningsarbeid og hvordan man kan skape motstandskraft i befolkningen, både mot rasisme og også mot denne algoritmiske påvirkningen. Så for å avslutte litt i forhold til tanker rundt forebygging, som vi skal snakke om i dag også, det jo at Jeppe sa at vi bor i norske byer, men vi også påvirket av det som skjer i Norden, men de norske byene jo globale nå. Og det vi ser som en trend at der hvor det før skjedde terrorangrepp i Madrid, London, andre store byer, for 20 år siden, rett etter 11. september, nå det også mindre byer det skjer i. Så du kan sitte i en liten by og ikke ha de eksisterende strukturene for forebygging. Hvem skal du ringe? Hvem skal du kontakte? Hvordan skal du oppleve at du ikke utrygg og får rask tilgang til både beredskapsstrukturer, men også det psykosociale og så videre? Hvordan skape trygge norske byer og kommuner skal dere diskutere i dag, og det jo rett på å adressere hva som driver enkeltpersoner og miljøer inn i ekstremismen. Det jo ulike former for utenforskap. Det mennesker som faller utenfor. I de miljøene jeg har studert det mennesker som også sliter mye med psykososialt utenforskap. I andre miljøer kan det være søken etter tilhørighet og mening og identitet, så det ulike drivere. Men det å skape forutsetningene for gode liv kjempeviktig. Og her har jo da de folkevalgte en stor oppgave. En kjempedebatt jo hvordan man begrenser eksponering for ekstremistisk propaganda. Og nå kommer jo EU-lovgivningen, det kommer til å skje mye. Men DSA, Digital Service Act, løser ikke alt. Det kan fjerne ekstremistisk innhold, men det gjør ikke noe med influenserekruttering eller de rommene som totalt uregulerte hvor alt går. Og da kommer man inn på det sporet med hva kan da norske myndigheter også gjør med å styrke motstandskraft mot ekstremisme, ikke bare myndigheter, men også sivilsamfunn. Digital dannelse for økt kunnskap om algoritmenes påvirkning på våre liv, og ikke minst kritisk tenkning. Dette uten å foregripe de offisielle konklusjonene fra kommisjonen som sådan. Så dere som sitter her, dere gjør alle en utrolig viktig jobb i dette feltet, og jeg gleder meg stort til vi skal publisere NOU-en og kan ha store offentlige debatter om anbefalingene våre, som kommer til å være konkrete. Vi skriver for hylle og handling, vi skriver ikke for skuff, og vi vil skrive tilgjengelig, og det skal være konkret, så dette nå lover jeg mye her, men det det vi i hvert fall prøver å gjøre. Så takk for oppmerksomheten, og se frem til samtalen. Tusen takk, Katrine, for verdifull innsikt. Katrine er for øvrig en av dem som er ressurspersoner inn i Trygg By Norge-nettverket og bidrar med mye verdifull innsikt. Da skal jeg gi ordet videre til kollega Ingrid Tollene, som skal si litt om hvordan vi har jobbet med Trygg By Norge og hvilke resultater vi har oppnådd, så gi henne en god velkomst. Skal vi se. Takk for det. Skal vi se, den på? Ja, tusen takk. Jeg heter Ingrid Tollanese og ansvarlig for tildelingene vi har i Gjensidigestiftelsen. Vi disponerer jo nesten 300 millioner i året faktisk til gode tiltak innenfor
trygghet og helse. Og dere hørte litt om bakgrunnen for hvorfor vi engasjerte oss i dette, og det jo for, skal vi ha gode og trygge lokalsamfunn i Norge i dag, så må vi jobbe sammen på tvers av sektorer. Frivilligheten må med, kommunene må med, andre aktører som har ressurser, kompetanse, de ønsker vi å samarbeide med. Skal vi se, nå skal vi se om vi kommer dit. Ja. Så Nordic Safe Cities, som dere hørte innledningsvis med Jeppe Albers, har som mål å trygge demokratiet i Norden og fremme inkludering og sosialt fellesskap. Og det å forebygge polarisering, hat og ekstremisme er det hele den alliansen jobber sammen om. Nordic Safe Cities er en medlemsorganisasjon nå, hvor kommuner, stiftelser og andre kan bli medlemmer og utveksle og handle sammen med kunnskap og tiltak. Og det å skape sterke og motstandsdyktige lokalsamfunn, det det vi nå prøver i dette nettverket. Og det å løfte fram Norden faktisk som en pioner i det forebyggende arbeidet helt sentralt. Det som da blitt dette nettverket at disse 12 norske medlemsbyene, som ganske raskt ble medlemmer etter Nordic Safe Cities ble opprettet, og vi ble invitert inn i samarbeidet i 2019. Og vi gjorde en avtale da med Nordic Safe Cities, som har sekretariat i København. Vi ble først medlemmer, og så satte vi oss sammen med sekretariatet og diskuterte hvordan kan vi som stiftelse bidra til at disse 12 kommunene blir enda dyktigere og får et mye tettere samarbeid enn før. Så vi har jobbet sammen snart i 4 år nå, og det har resultert i for eksempel møteplasser, kompetanseheving, pilotering av spennende prosjekter, og ikke minst utveksling av kompetanse på tvers, og at man får bruk for forskere, andre kompetansepersoner inn i det arbeidet de gjør helt lokalt. Og en annen viktig ting for Gjensidigestiftelsen, det at frivilligheten har en enorm kraft og mulighet til faktisk å bidra inn i dette arbeidet. Dette her ikke noe kommunene selv kan løse. Frivilligheten har et enormt nettverk og engasjement og kunnskapsrike mennesker som treffer enkeltpersoner, enkelte ungdommer, vet hvilke miljøer som kommunen består i, og faktisk kan bidra inn til at kommunen kan gjøre en enda bedre jobb. Så det vi har gjort i Gjensidigestiftelsen, at vi har laget en tilskuddsordning hvor hensikten har vært å støtte disse lokale konseptene som de jobber fram. Vi vet alle at kommunenes økonomi ikke nødvendigvis bestandig så god, og det vanskelig å finne prosjektmidler og sette av ressurser til å jobbe med et så komplekst tema som dette. Og da kan vi som stiftelse gå inn og støtte kommunene i det. De legger inn en egen innsats, de har også egne ressurser, men vi kan komme på i tillegg sånn at det blir mulig å jobbe med spennende pilotprosjekter. Og da har vi satt som krav at da må byene være medlemmer i Nordic Safe Cities, og de må minst ha en sivilsamfunnsorganisasjon som samarbeidspartner. Og det har alle organisasjonene, noen veldig mange. Og så må man forplikte seg da til å dele kunnskap med andre byer. De må bidra i felles initiativer, og det å undersøke hvordan man kan overføre egne konsepter til andre kommuner som kanskje ikke medlem i nettverket, men som også jobber med lignende problemstillinger. Og årlig så har vi en stor arena hvor alle byene kommer med sine fagpersoner, folk som jobber i kommunen med tema, pluss de frivillige organisasjonene får være med. Og så inviterer vi de beste forskerne på området. Vi inviterer politikere av og til, vi setter disse problemstillingene på dagsorden, og så får kommunene også presentere og jobbe sammen om de konseptene de utvikler. Så dette også arbeidsmøter, det ikke konferanser, men det arbeidsmøter hvor de sparer med hverandre og lærer av hverandre. Og så har vi jo satt ganske høye krav til de som har fått penger. Vi har jo nesten brukt 40 millioner kroner på dette arbeidet de siste 4 årene. Så det klart det mye penger, og det vi bruker mye ressurser og tid på det, og da krever vi også at kommunene må faktisk evaluere hva de får til. Sette agendaen og spørre hva de lokale utfordringene, hvilke endringer ønsker vi å se i vår kommune,
Hva kan vi måle? Hvilke effekter tror vi at vi kan få ut av aktivitetene våre? Og hva må vi gjøre for å få de ønskede utgangene og resultatene? Så det som den modellen vi har utviklet sammen med kommunene, da, det å sette i gang aktiviteter, måle hvilke direkte virkninger vi ser, det noen andre forventede resultater vi ønsker, og det vi i utgangspunktet selvfølgelig ser etter, at vi ikke ønsker terrorangrep igjen i noen av våre kommuner. Vi ønsker ikke ekstremistisk vold og ingen radikaliserte ungdommer. Og i disse pilotprosjektene som har fått penger hos oss, så det veldig mange spennende ungdomsprosjekter. Kommunene satser stort på å inkludere ungdom selv i å øve seg i demokratiske handlinger, øve seg på å delta i debatter, forstå demokratiets betydning i vårt land og hegne om de verdiene vi faktisk har i landet vårt. Og det tror mange av kommunene faktisk helt sentralt for å styrke demokratiet fremover, at ungdommene tidlig blir hørt, og at de skjønner hvordan demokratiet fungerer, og kan bli en motkraft til de truslene vi står overfor. Og det flere av kommunene som også jobber veldig systematisk, og satt inn sterke krefter mot å jobbe med forebygging også på nett. Fordi vi skal også ha trygge digitale byer. Og det å øve ungdom opp i å ha digital motstand til det som skjer på nett, det også noe som utforskes i stor grad nå i kommunene. Og det vi har hjulpet til med da, det å kartlegge hat på nett i noen av kommunene. Kristiansand med, Bodø med, Tromsø kommer også med. Vi har fått utviklet en algoritme som kan analysere hatytringer på åpne Facebook-sider. Vi gjorde en nasjonal undersøkelse tidligere i år, hvor denne algoritmen analyserte 10,5 millioner ytringer på nett, og hvor man analyserte etterpå hvem var det som var utsatt for mest hatytringer, og det så vi var spesielt muslimer, det var kvinner, og det var yngre mennesker. Og som vi også ble nevnt tidligere i dag, at særlig unge politikere ønsker ikke å ta gjenvalg, kanskje, fordi de føler den individuelle belastningen for stor for det som skjer med hatytringer mot dem selv. Og det en trussel mot vårt demokrati, at unge mennesker ikke ønsker å engasjere seg. Så det å samarbeide med politi, kommune, sivilsamfunn i dette her kjempeviktig. Felles forståelse av hva truslene består i, og hvordan man kan løse det. Og det å prøve ut forebyggende tiltak på nett. Vi har samarbeid med både Sverige og Danmark på dette området, og i Malmö har de jobbet lenger enn oss med dette, og der frivillige på nett og blir en motstemme i de mest hardbarka diskusjonene. De blander seg inn i diskusjonene, og når de vet noe som skal skje i byen, for eksempel Pride eller noe annet, så vet de at engasjementet på nett kommer til å øke betraktelig, og også de negative hatytringene kommer. Og da de på nettet, og akkurat som det frivillig i gatene, det også frivillig på nett. Og dette ønsker flere av kommunene også prøve ut, og som kjempespennende, som vi hører litt om litt senere i dag. Så som stiftelse har vi i hvert fall sett at vi kan være en aktør som kan binde få flere aktører til å samarbeide, sitte sammen rundt bordet og finne de gode løsningene. Vi har noen midler som vi kan bidra med, som gjør at kommunene får litt romsligere muligheter til å ta tak i dette vanskelige temaet. Så det å øke kompetansen, og når Katrine sier at det faktisk behov for kompetanseheving, så har vi i hvert fall startet det arbeidet, og vi ser at det nytter. Så vi har jo ikke alle resultater på dette arbeidet enda, men vi håper jo på sikt å kunne dokumentere mer hva har skjedd i de ulike kommunene. Yes, takk for meg. Tusen takk skal du ha, Ingrid. Du nevnte jo da konsepter og piloter rundt omkring i kommunene, og Arendal kommune jo en av kommunene som med i Trygg by Norge-nettverket, og nå skal vi stifte nærmere bekjennskap med ett av disse konseptene, som ledes av en fargerik ildsjel, så ta godt imot Rolf Josefsen.
for å få lov og mulighet til å presentere her. Jeg stod veldig mange ganger opp i stolen der på kino her i Arendal, men det her første gang jeg står hit, så det var en ny opplevelse. Veldig hyggelig. Prosjektet i Arendal da Playmaker, hvordan vi skal etablere åpne, inkluderende arena for å forebygge ekstremisme og radikalisering og bygge en trygg by. For bakteppet i Arendal at vi har hatt et miljø, stort sett av gutter der, som har skapt de senere årene en del lite trivelige episoder, og de har skapt litt usikkerhet om det trygt rett og slett å sende barna til, til byen. Det går på vold, kriminalitet, rus og, og disse tingene. Og da har vi fått midler til noe som heter et Playmaker-program, hvor vi da skal utdanne unge ledere, rollemodeller, til å ta på seg oppgaver i aktiviteter som vi gjennomfører. Og det går på da på de som et individ i forhold til se mulighet i seg selv og bli en bedre versjon av seg selv, se seg selv i en gruppe, som en del av en gruppe, og så det samfunnsnivå å forstå og skjønne sin plass i samfunnet. Og dette er samarbeid med andre kommuner, politi, og næringsliv og frivilligheten. Og det bygger på et konsept fra Danmark, fra en organisasjon som heter GAME, som da tilbyr lavtasketilbud, gatebaserte aktiviteter, à la streetbasket, gatefotball, parkour, streetart, DJ, hvor du ikke skal måles, du skal ikke prestere, du skal bare være en del av et hyggelig fellesskap, og det er veldig billig å være en del av det. Og de har 150 000 danske barn og ungdom hvert eneste år som de da aktiviserer. For det er klart at her i dette landet så er det jo en del utfordringer, og jeg føler på mange måter at vi har gått oss litt fast. Einstein sier at galskap er å gjøre det samme om og om igjen og forvente et annet resultat. Og vi har snakket om dette 3.0-samfunnet i veldig mange år, som er en dyd av nødvendighet for at vi skal møte, greie å takle utfordringene som står for oss, både i forhold til frivilligheten, det offentlige og det private jobber tettere sammen. Vi snakker om BTI, tidlig innsatsstraff, at vi må sette inn ressurser på et tidligere tidspunkt for at vi skulle kunne oppnå bedre resultater. Men veldig ofte så er det lett for å bli prat og lite konkret. For å snakke for Arendals del, så er det ofte det brannslokking, du på etterskudd, og så ryker budsjettene litt i feil retning når det gjelder lovpålagte tjenester, og så må du hente det fra forebyggende. For vi har en del utfordringer, både i forhold til dette med ensomhet, mental helse. 50% er ikke en del av noe lagforening etter de 15 år. Vi har 25% dropout fra videregående skole. 50% tilfellige minstekrav til fysisk aktivitet. Vi har dette med skjermtid. Og så er det masse ting her som på langt vær er betryggende i forhold til fremtiden. Og tar vi med oss den demografien og snakker igjen for Arendals del, så vil vi om 20 år så vil det være 1700 færre som jobber, og vi vil ha 5000 ekstra pensjonister og eldre. Så 1700 færre som jobber skal brødfø 5000 ekstra. Det går selvfølgelig ikke ihop, så vi må lage nye modeller. Så dette prosjektet har jo tatt et veldig sånn eierskap her i Arendal i forhold til å reise denne tematikken i forhold til ungdom og felles fremtid, finne løsninger. Og vi har hatt folkemøter hvor vi har invitert inn fra innvandrerråd, politi, politikere, personer som falt utenfor i samfunnet, psykologer, ungdommens bystyre, for å skape et engasjement og et fellesskap og et felles interesse i forhold til å finne løsninger. Jeg selv kommer fra den etablerte idretten og har vært en del av det i 49 år. Og det har passet meg kjempebra. Jeg har vært veldig sentral i et idrettslag her i Arendal, Hisøy, som har tatt fra å bli et veldig lite idrettslag til å bli et stort idrettslag med masse aktivitet, god økonomi, masse aktiviteter, og fått masse penger fra Gjensidigestiftelsen opp igjennom i forhold til prosjektet vi har hatt i idrettslaget. Det kåret årets idrettslag i Agder 2019. Men det en ser er at idretten treffer ikke alle, og da trenger vi et supplement. Og i sommer så har vi jo igjen støtte fra Gjensidigestiftelsen kjørt et sommerprogram
som egentlig var litt todelt. Det var 20 åpne aktiviteter, hvor vi har brukt de her kuleste arenaene som finnes i Arendal for å skape fellesskap, skape gode sommerminner og opplevelser. Og så har vi også kjørt et litt sånn spisset opplegg i forhold til denne ungdomsgjengen som har voldet utfordringer i byen de senere årene. Og så har vi hatt også egne aktiviteter for barn og unge fra Ukraina. Dette bildet som vises her, det er jo da gjengen som i Arendal har skapt en del utfordringer tidligere. Så i sommer så har vi hatt et veldig tett samarbeid med politiets forebyggende avdeling, og barnevernet som da rekruttert deltakere inn i de aktivitetene som vi har kjørt. Vi har da hatt midler fra Gjensidiges sommerprogram til å kjøre disse aktivitetene. Og da har vi hatt med og kjørt go-kart. Så da har alle sånn, potensielt kriminelle ungdom i Arendal har fått seg versen Finland-sette. Og vi har hatt dem med på havrafting, vi har hatt dem med på elverafting, vi har hatt dem med opp i fengsel Luftegård og hatt aktiviteter og gode samtaler med dem. Og det er rett og slett for å inkludere dem også i et positivt fellesskap, begynne å vårbygge tidlig, og la de, og mange av dem har masse adrenalin og sånne ting, og ta dem med på sånne kule, eksklusive aktiviteter. Og det som er litt artig, i hvert fall frem til dags tidspunkt i Arendal, så har vi ikke hatt noen utfordringer med den guttegjengen i sommer. Så det ser ut som det funker. Og mange av dem har også fått sommerjobb, og noen av dem har brukt meg som referanse i forhold til sommerjobb, og kommet inn den veien og brukt sommeren til å tjene penger i stedet for å rundt og lage støy og problemer. Men det som er kjempeviktig i forhold til dette type engasjement i forhold til barn og ungdom, er det å ha en arena å utfolde seg på. Det er akkurat som et band. Du må ha et øvingslokale for at bandet skal bli bra, og samme måte som et idrettslag trenger da, for å spille håndball, så trenger du en håndballbane. Og i forhold til disse tingene her, sånn, så har de også i Danmark Game, har dette konsept med Gamehouse. Dette er fra Aalborg, som viser denne arenaen, som er en åpen arena, inkluderende. Du kan komme og gå som du vil. Det måles ikke. Du presterer. Du skal ikke prestere. Det er street art, det er gatefotball, det er klatring, det er street art, det er DJ. Alt på ett og samme sted. Og veldig billig å være en del av det. Og det er jo det store prosjektet vi jobber med her i Arendal, som vi faktisk har kommet ganske langt på vei. Vi ønsker å etablere det første streethouse i Norge. Første barrieren var å få tomta fra kommunen. Den vant vi i konkurranse med boliger som kommunedirektøren ønsket å sette der. Det var 27. oktober, verdi 12 millioner. Vi fikk 1 million på revidert statsbudsjett. Vi har gjort en avtale med lokal entreprenør og byggherre som går inn og leverer bygg og samme underleverandør til nettopriser som gir en besparelse på 10 millioner. Og på mandag så var det en ny stor dag. Da fikk vi 8 millioner fra Sparebanken Sør i forhold til Streethouse Arendal. Så der skjer det veldig mye bra. Og det kommer nok en søknad til Gjensidigestiftelsene. De har blitt terrorisert og plaget med dette prosjektet nå i 3 år, så de begynner å bli passelig lei, tenker jeg. Så Viborg kommune er jo på størrelse med Arendal. De har en ordfører, så er det Ulrik Wilbeck. Han er jo en tidligere suksess for håndballtrener, og trent både danske håndballlandslag for dame og herre til OL-guld. Men han er jo en kjempebra ordfører, og de har et streethouse der. Og han sier det at dette er fått et streethouse, så har byen, Viborg, blitt en åpen og inkluderende by. Og de hadde et område i Viborg som var veldig, veldig, veldig krevende. Og de kalte det ghetto. Og det miljøet nå er på mange måter løsnet opp, og veldig mange er med i streethouse. Og vold, rus, kriminalitet har falt i byen som konsekvens av dette streethouse som er kommet. Så sånn et bygg kan faktisk være med å forandre en hel by, og det ønsker vi å få til her i Arendal som pilot.
Og så håper vi at andre byer vil følge på. Og når dere skal kjøre igjen fra Arendal, så hvis dere følger hovedveien ut av den veien der, sånn, ikke igjen, så må dere, etter når dere kommer forbi fengselet, så kommer en svær åpen plass der hvor parkering der. Når dere sjekker på fjellet der, der henger det en banner. Her kommer Game Street og Arendal, for de barn og unge er vår viktigste ressurs. Så her en... En sindig sørlengen, offensiv i trynet. Men der kommer det til å si, det må bare skje. Så med klart, uden gjensidig stiftelsen og midler fra de, så har vi jo hatt alle til næren å kunne tenke i de tanker og de baner som vi nå gjør. Tusen takk, Rolf. Du må aldri slutte å være tøff i trynet. Offensive sørlendinger, det er vi glad i gjensidig stiftelsen. Det blir spennende å følge arbeidet deres fremover. Nå skal vi få et litt annet perspektiv. Nå skal vi sier jo at noe av suksessen i Trygg by Norge-samarbeidet er samhandlingen mellom myndigheter og sivilsamfunn. Så nå skal vi høre tankene til Byråd for arbeid, integrering og sosiale tjenester i Oslo, Osman Mustaq, så gi ham en god applaus. Det er utrolig hyggelig å være her, og jeg er så glad for at Gjensidigestiftelsen velger å bruke tid og samler oss her for å snakke om noe som jeg mener er kanskje mest grunnleggende av samfunnsansvaret vi politikere har. Arbeide mot vold, ekstremisme og skape trygghet. Har vi ikke trygghet, kan vi ikke gjøre noe som helst. Veldig interessant å høre på erfaringene fra Tryggby-programmet og arbeidet som blir gjort i Arendal. Det tenker jeg også drar nytte for oss som er i Oslo. Vi er jo en stor by, ganske mange mennesker, men det er innovasjon som foregår rundt omkring, både i Norge og andre deler av verden som vi lar oss inspirere av. Og takk også til Katrine. Vi kommer til å følge med relativt stor interesse arbeidet til Ekstremismekommisjonen, fordi kunnskapen om hvordan vi kan motvirke vold, ekstremisme og hat er helt nødvendig for oss i Oslo. Oslo er en stor by. Avstandene er store mellom folk og grupper. Verden ser annerledes ut hvis du er på Stovner, der jeg kommer fra, eller på Ullern. Og det er også store forskjeller mellom grupper. Og derfor er på en måte arbeidet vårt utrolig viktig, fordi vi vet at hat avler hat og konspirasjonsteorier. Selv om ting har endret seg ganske mye, så skjer det i grupper. Og vi i Oslo tenker at dette her har en dødelig alvor. Vi har opplevd terror før, og vi har opplevd dødelig hat før. Vi hørte litt om masseskytingen i fjor mot det skjeve miljøet. Det at det er et helt miljø, som er en relativt stor minoritet i Oslo, opplever det å være uttrykt i byen vår helt uakseptabelt. Jeg ble byråd for 6 måneder siden og har samhandlet mye med det skjeve miljøet. Det å se disse menneskene og gruppene forklare hvordan det å være uttrykt ut på byen, det er rett og slett ubehagelig for sånne som meg også. Da kan jeg bare tenke meg hvordan de har det. 2019, 10. august, Al-Noor-moskeen, som ble angrepet rett utenfor Oslo. Jeg kan love dere at veldig mange moskeer, og vi har en del av de i Oslo, endte opp med å endre sine sikkerhetsrutiner og stilte spørsmålstegnet ved er det greit å gå og be en fredagsbønn eller ikke. 22. juni, angrepet på regjeringen og selvfølgelig drapet på Benjamin Hermansen, som egentlig markerte litt av den politiske bevisstheten min når jeg var ung. Og det var også egentlig et startskudd for Oslo på å fokusere på dette arbeidet. Og vi vet at hatet, selv om det finnes litt på ulike sider og kalles litt forskjellig, så deler det mye av en samme type agenda som vi hørte. Og de motiverer hverandre, både på den ene og den andre siden. Enten det er rasisme, islamofobi, homofobi og så videre. Og vi vet hvem som er de mest utsatte, og det tenker jeg at vi må snakke enda mer om. I Oslo så snakker vi mye om mangfold og styrken i mangfoldet, men vi vet at det er de synlige minoritetene som blir mest utsatt. Minoriteter blir utsatt, men det er de synlige minoritetene som får gjennomgå dessverre aller mest.
Det folk som har en annen hudfarge. Du mørkere, jo mer hat og diskriminering møter du. Både møter med det offentlige, det private, ute I samfunnet. Du en kvinne, attpåtil en muslim og bærer en hijab, vel da livet kanskje ikke alltid så lett. Også skjeve miljøet, og spesielt hvis du bryter med kjønnsnormer og transperson, da går det hardt for seg. Og derfor det I vår interesse som samfunn, altså Oslo jo en by hvor minoritetene, hvis du liksom plusser de på, nesten majoritet. 30% av byen vår har flerkulturell bakgrunn. Stor andel av skjeve miljø søker seg til Oslo. Vi har veldig mange ulike typer minoriteter, så dette arbeidet som vi prioriterer og bruker ganske mye ressurser på. Og jeg skal nevne tre ting. Det ene hvordan vi arbeider med dette her. For det første så bygger vi tillit. Og unnskyld uttrykket, men when the shit hits the fan, så det å ha tillit mellom storsamfunnet, mellom myndigheter og minoritetsmiljøene utrolig viktig. Det har hjulpet oss gang på gang. Og det å bygge tillit og samhold, det mener vi, hovedansvar for lokale myndigheter. Og jeg kan bare gi et kort anekdote. Dette selv om det på en måte ikke hat og vold, men når det krise, for eksempel under covid, så var vi helt avhengige av den tilliten vi hadde med minoritetsmiljøene og deres organisasjoner til å nå ut med kunnskap. Og slik har vi holdt på I også når det terrorangrep og andre kriser. Det utrolig viktig. Og nå så jobber vi ganske aktivt med å inkorporere minoritetsorganisasjoner I våre beredskapsplaner. Og så har vi en relativt lang tradisjon for å markere oss mot rasistiske og xenofobiske ytringer og handlinger fra demonstrasjonen etter drapet på Benjamin Hermansen, rosetoget og minnesmarkeringen under årets Oslo Pride. Og vi står også sammen med vår befolkning når det lokale aksjoner mot Sian og brenning av Koran på Holmilja, Mortensrud, Stovner, Furuset, Tøyen og så videre. Dere ser tegninga. Så når Muslims dialogsnettverk eller andre organisasjoner når ut til oss, så vet de at de har Oslo kommune I ryggen, fordi vi støtter vår flerkulturell befolkning. Og et resultat av det, vi snakker ikke så mye om det, men et resultat av det for eksempel at vi ser at koranbrenning ikke har den samme type ødeleggende konsekvens I Oslo som den har I Stockholm og I København. Foreløpig. Og ting kan endre seg, men den dialogen og tilliten utrolig viktig. For det andre, og det det som krever egentlig noe mer, så det å på en måte bygge tillit og snakke, det lett. Men det at vi stiller krav til oss, det vi utrolig stolt av at vi gjør. Det gjør ting litt vanskeligere, men det gjør vi. Hvert år får bydeler og teater et brev som heter tildelingsbrev. Det høres utrolig usexy ut. Men I det brevet så står det hvordan ressursene skal prioriteres og hva som skal rapporteres basert på de ressursene. Og det en effektiv måte å styre virksomhetene på. Og I år så har vi skrevet I en av de tre viktigste prioriteringene I det tildelingsbrevet, som utrolig viktig. Du må tenke at Oslo har ansetter over 50 000 mennesker, og det relativt mange mennesker det går utover, så har vi gitt I oppdrag at vi skal være bevisst om vår egen språkbruk. Vi snakker med veldig mange mennesker til daglig, både på sosiale flater, men også til face-to-face. Og det å styrke mangfoldskompetansen og gjøre en innsats mot hatefulle ytringer og holdninger. Og I et ledd av det så lanserte vi nylig en handlingsplan for å rekruttere flere med mangfoldskompetanse I ledelsesnivå. Det blir mindre tillit når ikke folk ser seg selv igjen I folka som styrer. Det at befolkningen gjenspeilet også I ledelsen, det viktig for oss. I 2001 så la vi fram en handlingsplan, ord betyr noe, mot hatefulle ytringer og holdninger. I den handlingsplanen så mye av dette også gjenspeilet. Og I år kommer vi til å fornye handlingsplanen Stolt og fri for kjønns- og seksualitetsmangfold. Og jeg utrolig glad for at det kommer til å være det mest offensive og ambisiøse handlingsplanen I Norge, I hvert fall på lokalt, kommunalt fylkesnivå, for å beskytte og ta vare på det skjeve miljøet. Og så det
nødvendig for oss når vi hører tilbakemeldingene fra vår befolkning at de møter diskriminering i det offentlige rom. Og i møte med oss, kommune, og kanskje også stat, men det har vi begynner å få ganske god forskning på, og det ikke godt nok. Når en fjerdedel av norske muslimer føler at de blir diskriminert når de snakker med det offentlige, det ikke godt nok. Det skaper utenforskap og skaper disse syklusene som kan føre til radikalisering. Så det å styrke diskrimineringsvernet og gi offre for hat og fordommer en økt definisjonsmakt, det også en viktig prioritet for oss. Muligheten til for eksempel å klage på diskriminering skal være kjent og tilgjengelig. Det har det ikke alltid vært, og det det ikke nå heller, men det jobber vi med. Og så skal vi kartlegge hvordan det å møte det offentlige for vår befolkning. Vi fikk en rapport i fjor, KIFO-undersøkelsen, som utrolig god. Vi begynner å sette tall på hvordan det går med vår flerkulturelle befolkning, minoritetene, ikke bare folk som flerkulturelle, i møte med det offentlige. Og det skal vi fortsette å gjøre periodevis. Fordi det skal være ubehagelig for våre ledere hvis virksomhetene våre diskriminerer. Det ikke godt nok. For det tredje så skal vi reagere og stå imot hat og fordommer. Vi skal ta et standpunkt. Vi kommuniserer og snakker ofte om, dere hører oss og Raymond snakke om det, mangfold Oslos styrke, det vår konkurransedyktighet, det Norges konkurransedyktighet, og i Oslo så skal alle føle den retten til å leve forskjellige liv. Og det lettere sagt enn gjort, fordi når du en gutt eller jente som oppvokst på Furuset eller på Stovner, og føler at livsutsiktene dine kanskje mindre enn det andre ungdommer føler i andre delen av byen, så har vi et veldig stort problem. Og rasisme, islamofobi, homofobi og annen type diskriminering fører til den utenforskapen. Hvis du møter ungdommen og snakker med dem, så kommer det ofte opp som et viktig tema. Og dette igjen, ikke sant, store ord, men ord transleres til handlingsplaner som transleres til faktisk handling. Vi har et verdidokument som et viktig dokument når vi lager politikk. Oslo-plakaten, som noen av dere kanskje kjent med. Og der så skriver vi at kommunen skal også ha en ytringsrett, og den plakaten setter vi opp på alle mulige steder, spesielt kommunale bygninger, kollektivtransport, eldresentre, sykehjem og så videre. Og i tråd med verdidokumentet har vi lansert en moderatorplakat for å fjerne hat, fordommer, diskriminerende språk fra våre kommentarfelt. Vi når ut til ganske mange mennesker på sosiale medier, og de skal i hvert fall ikke møte hat og fordommer i våre sosiale mediekanaler. Og altså, det ikke gitt at man skaper trygge byer ved kun politikk. Vi må også drive med holdningsskapende arbeid. Vi må også snakke om de vanskelige temaene med folk. Og jeg utrolig glad for at når vi møter representanter fra minoritetsmiljøene, at vi kan ha en åpen og ærlig debatt om når avstanden blir for stor. For eksempel diskusjonen om skeives rettigheter. Dette et tema som vi snakker om med vår representanter fra flerkulturelle minoritet, og snakker også om hvordan vi kan redusere det gapet. Det å sørge for at det dialog og ikke konfrontasjon, føler vi fører frem. Og vi selvfølgelig ikke i mål. Vi har jo annen type også problemstillinger knyttet til utrygghet, altså ungdomskriminalitet. Det jo oftest mye på agendaen, men jeg glad for at majoriteten av Oslos befolkning føler at det trygt. I alle områder. Det er veldig rart å bli beskrevet som, altså jeg jo fra Stovner, når noen sier at det andre tilstander der, altså det svenske tilstander, som om det ikke en del av Norge. Det veldig rart at deler av Oslo blir beskrevet på den måten, men slik det ikke. Og hvis du går i disse områdene og snakker med folk, så folk utrolig stolte. Og det det som bra for oss, fordi vi har et utrolig godt utgangspunkt. Holdningene til folk i Oslo egentlig ganske sunne. Og det skal vi jobbe videre med. Tusen takk. Tusen takk skal du ha. Vi sliter litt med tiden å høre med politikerne våre. Har dere tid til å være med litt til? Eller må dere løpe av gårde i neste...
Ja, lite grann. Fint. Veldig bra. Vi har med oss Maria Aasen-Svensrud, justispolitisk talskvinne, eller talsperson I Arbeiderpartiet, og Ingunn Foss, også fra justiskomiteen, representerer Høyre, og har helt til slutt lyst til å høre deres betraktninger om noe av det vi har vært innom I dag, og jeg vil gjerne ha med Katrine også, hvis du kan komme opp. Nye utfordringer krever nye løsninger. Samarbeid, det har jo vært et slags mantra gjennom hele Arendalsuka, enten det snakker om totalforsvar eller helse eller hvilke utfordringer. Hva tenker dere rundt det som går på Trygg I Norge og forebygging av ekstremisme? Kan begynne med deg, Maria. Ja, først og fremst tusen hjertelig takk for kjempegode innledninger. Det ordentlig artig å høre på dere. Og det virker som det veldig, veldig mye på gang, og Katrine, vi kjempespente på å se hva som kommer fra dere når dere leverer fra ekstremismekommisjonen. Det blir knallspennende og nyttig. Så det sånn, min bakgrunn jo som fagarbeider barn og unge, så jeg har studert barnevernspedagogikk, og så har jeg litt samfunnskunnskap, og så har jeg jobbet med røveri alle aldre. Noen som har fulgt meg I mange debatter har hørt det noen ganger nå. Men det liksom min bakgrunn. Jeg har jobbet med barn og voksne. Begynte I barnehagen, avsluttet I fengsel, havnet på Stortinget. Jeg vet ikke helt hvorfor. Sånn var det. Og det jeg har lært meg, og som ikke liksom noe sånn brainer egentlig, men det at skal vi klare å bekjempe kriminalitet, så må vi tørre å se det menneske som bak kriminaliteten. Og jeg pleier å si at alle har et individuelt ansvar for å følge loven. Det har jeg, det du, det du. Men vi som fellesskap bærer et kjempestort ansvar for å sørge for å sette folk I stand til å kunne følge loven. Og det betyr at vi nødt til å stille opp når han eller hun fire år, og vi ser at det ikke så greit hjemme. Da må fellesskapet vårt være der. Så må vi være der oppover I skolegangen, og detter man fra, eller faller man ut på en eller annen måte, så fellesskapet nødt til å være der. Det fordrer universelle, gode tjenestetilbud. Det vår oppgave som politikere å legge til rett for det. Jeg hører masse gode eksempler fra Oslo, veldig stolt av prosjektene som Oslo har. Med gode universelle velferdstilbud, en sterk velferdsstat, mener vi I Arbeiderpartiet, så vil vi kunne klare å skape de rammene rundt barn. Og så kommer alt det fantastiske som skjer. Om det frivilligheten som stiller opp, om det idrettsklubben hjemme, Ørn fotball, stiller opp, stort inkluderingsprosjekt. Alt dette kommer, og det har vi hørt mye om her I dag. Kjempespennende å høre på prosjektene fra dere her I Arendal. Så tenker jeg at kommunene, frivilligheten, skolene, alle de som jobber rundt enkeltpersonen nødt til å samarbeide og sette mennesket I sentrum. Så må jeg også få legge til at vi har en del erfaringer som dere var innom fra Gjørv-kommisjonen. Nå 25. juni så kommer sine rapporter, og ikke minst Al-Noor, som viser oss tegn på hvor det vi systematisk svikter. Og vi vet at politiet har en jobb å gjøre. Vi vet at vi som politikere må plukke opp det vi har erfart og sette det ut. Og det vi I gang med, og jeg vet også at dere følger det opp og veldig spent på hva som kommer av konkrete tiltak der. Det tror jeg blir veldig, veldig viktig. Helt til slutt, deltagelse I demokratiet. Jeg var så heldig at jeg fikk lov til å jobbe med et demokratiprosjekt for Arbeiderpartiet som handlet om hets og hat og det som hindrer folk I å delta I vårt sunne, gode demokrati. Det ble snakket om her I stad, hvem som detter utenfor, hvem som trekker seg ut av å være med I demokratiske beslutninger. Det en oppgave for oss som fellesskap, men ikke minst for oss som politiske partier, å sørge for at vi skaper trygge arenaer, digitalt og fysisk, for deltakelse I det politiske miljøet. Der gjør ungdomsorganisasjonene på tvers av partiene en kjempejobb. Det all god grunn til å være stolt av alle de unge, flinke politikerne I Norge. Så der må vi I voksenpartiene henge på så godt vi kan. Jeg vet ikke, Ingunn, det kanskje ikke så store politiske forskjeller mellom dere akkurat I denne saken. Hva tenker du rundt dette temaet? Ja, først har jeg lyst til å si at vi vet jo veldig mye om dette. Vi vet at unge mennesker savner trygghet, det mye brutte relasjoner, det mange som ikke mestrer livet.
Og ungdommene blir yngre og yngre, viser undersøkelser. Så vi vet veldig mye om hva som skaper dette utenforskapet, som fører til at folk radikaliseres inn i miljøer der de føler at de får en tilhørighet. Og så er det flere spor på dette i forhold til at noe handler om ideologi, noe handler om politisk overbevisning, noe handler om motstand mot det som skjer i samfunnet. Altså, alle disse tingene og mange av de tingene som du var inne på, Katrine, i forhold til hvem som radikaliserer. Vi vet ganske mye, og så er det jo veldig spennende å høre hva som kommer i det store arbeidet som dere gjør nå, så det ser jeg veldig, veldig frem til. Og så litt om i vår regjeringstid, så la vi jo frem to handlingsplaner mot radikalisering og ekstremisme. En kom i 2015, var det vel, og en kom i 2020. Og det var 9 forskjellige departementer som definerte hva som skulle være tiltakene på de forskjellige nivåene, på både nasjonalt og lokalt nivå. Og den siste strategien hadde 30 tiltak, og det var 5 sånn prioriterte innsatsområder som gikk på dette med kunnskap og kompetanse, samarbeid og koordinering, det med forebygging og rekruttering til ekstreme miljøer, og forebygging på internett og internasjonalt samarbeid. Det var de 5 kategoriene i den siste rapporten som ble lagt frem. Og målsettinger med disse 2 strategiene, det var jo å fange opp disse menneskene så fort som mulig for å kunne forebygge at de havner inn i et ekstremt miljø av en eller annen karakter. Og så skulle jeg da tro at med alt det som blir gjort på nasjonalt nivå i 9 departementer, alt det som blir gjort for frivilligheten, alt det som blir gjort for ildsjele. Jeg hadde på min joggetur her i går løp forbi tomta, som jeg har hørt du snakke om mange ganger. Så, ja, her kommer Gamehouse. Ja, kommer det da? Ja, det er bra. Så skulle en jo tro at en klarte å se dette komplekse på en måte som gjorde at alle de gode kreftene som finnes i samfunnet til å skulle håndtere dette, kunne gi bedre resultater enn det vi har i dag. Og det som jeg i hvert fall har sett i løpet av min tid som politiker, nå begynner det å bli noen år, det er 20 år siden jeg ble politiker, det er at i hvert fall de offentlige tjenestene henger for dårlig sammen. Det er for mye silotenkning. Vi har jo hatt dette samordning av lokale tiltak i 15 år, og i min ordførertid så hadde vi samordning av lokale tiltak. Og det er jo en kjempegod tanke. For det som var grunntanken med det var jo at alle individene skulle bli sett på alle arenaer. Altså det er jo barn mye av dette vi snakker om. Som må bli sett og bli tatt på alvor. Og må bli sendt bekymring til noen i forhold til at nå ser det ut å gli ut her. Du kan ikke bare tenke at skolen er ansvar, politiet er ansvar eller barnevern eller hvem det er. Alle må jobbe sammen for å holde i disse som er så utsatte. For å klare å få de inn på en rett bane. Så jeg er litt sånn, jeg skal ikke si at jeg tenker at mer og mer bevissthet blir rundt det, og med alle disse forferdelige episoderne som vi har hatt, så tenker jeg at nå må vi virkelig gjøre den jobben som disse handlingsplanene sier at vi skal gjøre. Og så må man ikke tenke at jeg sitter på min tua, så får det gå som det kan på den andre tua. Altså, nå må det jobbes mer i fellesskap. Og jeg tenker jo både på frivilligheten og på organisasjons- eller næringslivet, som er så delaktige og spytter masse penger inn i. De må bli tatt med. De må bli tatt med inn i disse kommunale eller fylkeskommunale arenaen for å kunne få et felles situasjonsbilde, for å kunne kjøre mot samme målet. Jeg tror det må noe sånn i strukturen der som har røsket seg for å få resultater. Det var en veldig tydelig bestilling, Ingunn. Tusen takk skal du ha. Katrine, helt kort til slutt, og den var det kort. Liten refleksjon. Veldig kort, men mye av det begge nevner, det jobber jo vi med uten å foregripe konklusjonen, så er det jo et utfordringsbilde vi har identifisert, at det er en del fragmentering i dette feltet i Norge med forebygging og forhindring av ekstremisme. Og at vi ser potensialet i bedre samhandling, både på regionalt nivå og nasjonalt nivå, og samtidig også ivareta den kreativiteten som finnes i alle lokalsamfunnene, blant alle
ildsjelene. Men man må ha ikke sant, en struktur på plass som profesjonaliserer og standardiserer dette feltet på lik linje med vi har vært i Danmark og hentet inspirasjon av andre land, og så ivareta kreativiteten og det gode samarbeidet mellom kommuner og frivilligheten og også næringsliv. Så det, nå sa jeg det ganske nøytralt, men ja, vi tar det med oss videre. Takk for deres refleksjoner. Ja, og tusen takk til dere alle tre. Ja. Gi dem applaus. Hjertelig. Vi skal straks runde her, men vi har en liten ting helt på slutten. Mari Velsand direktør for Medietilsynet, og her under Arendalsuka så lanserer de en demokratidugnad, så gi henne en kort applaus. De rekker nemlig ikke mer. Vær så god, Mari. Tusen takk for at jeg på vegne av Medietilsynet får noen få minutter for å snakke litt om et tema I forlengelsen av det som har vært på agendaen så langt I denne seansen. Som Norges mediemyndighet så har Medietilsynet mange oppgaver. Blant annet så skal vi bidra til at barn og unge får en trygg digital oppvekst, og til at vi alle, uansett alder, har det vi liker å kalle kritisk medieforståelse, som I sum handler om kunnskap og ferdigheter som vi bør ha for å kunne navigere både trygt og aktivt I et stadig mer komplekst medielandskap. Og digitale flater jo blitt stadig viktigere arenaer for den offentlige debatten. Digitaliseringen gjør at vi har fått mange flere kanaler å ytre oss på. Det jo bra, da terskelen for å delta også blitt lavere for mange. Men nettdebatten har også sine skyggesider som vi har hørt om før her I dag. Og selv om det heldigvis bare rammer en liten andel av oss, så det en del som utsettes for betydelige mengder med negative kommentarer og tilbakemeldinger på nett. Når det gjelder politikere, så har jo de selv valgt en rolle I offentligheten, og da må man jo også tåle mer enn dem som ikke har søkt offentlighet, også I kommentarfeltene. Men uenighet bør jo møtes med saklige argumenter og ikke med voldsomme personangrep. Og jeg har lyst til å vise dere et lite utvalg av meldinger og kommentarer som sendt til norske politikere. Det så stygge at jeg leser ikke opp. Dere kan lese selv. Men dette altså helt konkrete, virkelige meldinger som vi fikk tilgang på da vi spurte de politiske partiene på Stortinget om eksempler på meldinger som deres politikere har fått I ulike digitale kanaler. Og det også sånn at blant politikere så det flere enn andre I andre deler av befolkningen som får slike meldinger. Og for noen vet vi at det blir så voldsomt at de faktisk velger å gi seg I politikken. Og da har vi som samfunn et demokratisk problem. For hets og skikane på nett, det får konsekvenser. Vi vet at 4 av 10 lokalpolitikere de sier at de har opplevd hat og trusler, og en del velger også å gi seg I politikken. Det har det vært flere saker I mediene om nå den siste tiden. Og så vet vi at 9 av 10 blant oss sjelden eller aldri uttrykker meningene sine om politikk og samfunn på nett. Så det mange som ikke deltar I den offentlige debatten. Og som nevnt så det heldigvis et mindretall, og det viktig å få fram, som opplever hets og skikane på nett. Men blant de som faktisk gjør det, så det 1 av 5 som slutter å engasjere seg, så det får konsekvenser. Og hvis vi ser på de unge, bare 62 av 130 unge under 20 år, som ble valgt inn I bystyrer og kommunestyrer for 4 år siden, de stiller til gjenvalg nå. Og en del av de oppgir nettopp det at de har vært utsatt for hat og skikane I ulike kanaler som en årsak til at de ikke orker mer. Så hets og skikane, selv om det et fåtal som rammes, det får konsekvenser også for hvem som deltar I demokratiet og I samfunnsdebatten. Og vi tenker I Medietilsynet at vi alle har et ansvar for å bidra til at vi får en debattkultur som ikke står I veien for demokratisk deltagelse. Så I forbindelse med høstens valg så har vi derfor satt I gang en kampanje som vi har kalt Demokratidugnad. Vi ønsker å minne oss alle på at det et felles ansvar å ta avstand fra hets. Og det den aktive avstanden som vi tror at det flere som må bidra til. Det å bruke stemmen sin, enten man politiker eller en helt vanlig velger, både I debatten, men også til å si fra når man ser ting som ikke greit. Sprengte jeg selv I luften,
løgner, narsissist og landsviker. Idiotkjæring. Gå av, ditt grusomme menneske. Det friske berget bare ljuger. Du alt som galt med verden. Fyll lommene med stein og ta deg en svømmetur. Du dumme megge. Jeg har sagt noe om megge, men det hvertfall ikke noe bedre. På en måte sier at hun skal drukne seg selv. Det fleske berget bare ljuger. Ikke til å stole på. Ja, det har vært veldig deilig hvis en venn min hadde fått en oppsjø. Ja, i alle fall får hun vekk fra politikken, sikker kjæring. Veldig. Men du en jævla korrupt svin som prioriterte fremmede i andre land enn dine egne. Din jævla svin. Han prøver jo bare å hjelpe andre land, så får han masse mat. Hadde jo ikke orket å sitte opp på kvelden og sitte på PC-en og lese alle kortene. Da får du sove godt da. Tenk på det. Han har hitt. Ja. Du skulle vært tvangsinnlagt på psykiatrisk. Hvis mamma og pappa hadde skrevet noe sånt, så hadde jeg sagt at det må vi ikke gjøre, fordi dere er foreldre, og dere skal være forbilder. Det er mye enklere å skrive stygge ting på nettet enn å si det direkte til en person, liksom. Broren min ville litt før bli en politiker. Ikke noe, dessverre. Kanskje fordi han har sett at de får maskinkrimmet, ja. De prøver å bare liksom tøffe seg. Ja, og det er liksom ikke så viktig de stygge kommentarene, fordi han gjør jo en viktig jobb. Hvis vi ikke har nok folk som jobber i politikken i Norge, så hadde vi ikke hatt denne friheten som vi har i dag. Man burde bare egentlig ikke skrive ting man vet at man ikke hadde turt å si om sitt ansikt, fordi det er jo egentlig samme greie. Det som barna leste opp her, det også faktisk virkelige meldinger. Og barna ble ganske sjokkert når de fikk høre at det var voksne som hadde skrevet disse meldingene. De trodde først at det var andre barn. Så sånn var det. Denne filmen inngår altså i en kampanje, som jeg sa, og den skal også brukes som en del av et nytt undervisningsopplegg som kommer nå i høst i forbindelse med valg og demokrati. Og vi er også så heldige at vi har fått litt bistand fra Gjensidigestiftelsen til spredning av kampanjen. Det er vi veldig glad for, og glad for også for å være her i dag. Vi har en felles kamp å kjempe for, så tusen takk. Tusen takk skal du ha, Mari, og tusen takk til dere som kom og så på. Vi er tilbake i kveld fra Torvscenen. Da skal vi nettopp debattere det som vi snakket om her. Men inntil vi høres igjen, ha en fortsatt fin dag her i Arendal.